nå sorry at den er litt skjev, men hold ut. I dag skal jeg ha tomme produktvideo. Jeg har blitt inspirert av mange andre på YouTube som også gjør sånn. Og jeg synes det er veldig bra at de har sånne videoer, for da kan du virkelig se at de faktisk liker produktet, at de faktisk har brukt opp, eller ja, du kan se hva hvordan det er. Så da har jeg en inbox, glossyboks med alle tomme produktene mine. Jeg tenkte jeg kunne gå igjen med noe sånn at jeg kunne få heve det, fordi jeg begynte å samle seg opp. Men dette er alle, denne videoen kommer til å være sånn at det er alle tomme produkter helt frem til sommeren. Bare sånn demasjon, for det kommer sikkert til å bli litt lang video, men ja. Nå kan vi først begynne med en første. Dette er Coop Anglemark, jeg tror det er en svensk produsent. Dette er sånn der økologisk vennlig, naturvennlig produkt. Den er veldig god. Den gjør ja, det er masse produkter i dette i en sånn. Ok, det jeg har brukt opp alt, bare sånn som å skjønne. Den gjør håret veldig glatt og mykt, så det er faktisk veldig bra. Og ja, det er faktisk veldig det gjør det den skal gjøre i mynte, så ja. Og så har vi denne. Nei, jeg har så mye liksom lakker på det, for jeg husker ikke hva jeg synes. Det er jo lenge siden jeg har sett det, så ja, men da kan vi bare begynne med denne. Denne ble jeg nettopp ferdig med, eller for en stund siden da, men i hvert fall. Dette er en Dermica Shampoo Daily Meal Plane. Men i hvert fall den er vel, jeg vet ikke om man gjør så mye sånn veldig fabelaktig, men man gjør i hvert fall sånn at det renser håret mitt, men jeg vet ikke om den er veldig, veldig bra. Men jeg har ikke opplevd noen bedre, så den er ok i hvert fall. Den er apotek Apood, om det står. Men ja, det er noe viktig. Ja, de er veldig opptatt av funksjonalitet, innholdsstoffer, etikk og miljø og så det. Hvis du er veldig opptatt av det, så burde du kanskje kjøpe den. Sånn, dette er en KMS maske, eller nattmaske. Jeg kjøpte den i fjor, da fikk jeg fire pakninger med fire sånne. De andre er hevet for lengt da, men i alle fall, jeg blir ferdig med den nå. Og denne er veldig bra. Den gjør huden min fuktig liksom, og den synker fort inn i huden. Og jeg får ikke noen reaksjon på at den er dårlig for huden min eller sånn, så den har vært bra for meg. Men jeg hadde ikke kommet til å kjøpe den igjen, eller. Den var liksom, det var sånn 25-års jubileum på den frisørsalongen, så derfor var det så billig med 25 kroner, så derfor kjøpte jeg den. Så har jeg masker. Dette er en vitaminmaske. Denne er veldig fuktig. Jeg har en veldig hudkremaktig følelse. Veldig sånn litt tjukk. Den gjør veldig fuktig, men mykere. Men den gjør ikke huden fastere som det står på innholdet at det skal gjøre, i hvert fall. Den er veldig bra. Det er ikke noe å klage på. Men ja. Og det er fra apoteket også. Jeg så jo at det blir litt usammenhengende, men det blir fullt minne på kameraet mitt, så jeg burde kjøpe denne mer GB på altså minnepenn-brikke i hvert fall. Men i hvert fall, går vi videre. Da tar vi denne. Dette er en selvvarmende maske. Oh my god, jeg kjenner det. Jeg tror det er gingeren som gjør, eller ginger, hva heter det? Ja, det vil si ginger. Jeg vet ikke hva det er på norsk, men i hvert fall, jeg kjenner at den er veldig varm, og ja, den gjør, den jeg får jo mykere hud etter jeg har hatt den da. Men nice, den er bra. Vi burde prøve den. Eller vi prøver noe som er selvvarmende, for det er faktisk veldig bra. Til face mask, en moisture maske. Denne er lukta kokosnøtt. Den svier på min hud da, men den blir litt varm, og den renser huden min. Huden min blir veldig glatt etterpå. Men jeg syntes at denne lukten blir for overveldende etter en stund. Først syntes jeg var veldig bra, men etterpå så blir det overveldende, så
Jeg tror ikke jeg kommer til å kjøpe den igjen. Og så har jeg to like peelingmasker. Denne svir ikke. Den er veldig kjølig, liksom geléaktig på huden min. Den er veldig forfriskende. Du får en forfriskende hud etterpå. Så jeg anbefaler denne. Alle de her maskene her kjøpte jeg på apoteket, og den andre var fra Hennes & Mauritz. Og så denne hadde jeg bare tenkt å vise. Jeg har ikke brukt dumpa eller noe, men jeg ville bare vise den på grunn av jeg kommer ikke til å bruke noe sett, så dette er en sånn øyneskygge fra Pierre René. Den er nummer 69. Jeg tror ikke de lager sånne lenger. Jeg har ikke sett at de har det sånne lenger nå. Men jeg synes det ikke var så veldig pigmentert. Jeg har jo på en måte brekt den. Det er veldig ødelagt. Men jeg vet ikke om den skal være grå eller om den skal være blå eller hva det er. Men i hvert fall, jeg har den til å hive den, så jeg får take den back. Så jeg kjøpte den, så jeg har brukt opp den. I en hva er det? Soft cleansing wipes. Jeg vet ikke om det er soft som er produsenten. Ja, vi kan bare si det. Ja, vi sier det. Den er veldig bra. Den gjør, han tar vekk sminken, men han tar i hvert fall, ja, han tar vekk sminken, så den er veldig bra egentlig. Veldig billig også, hvis du kjøper den. Jeg har ikke noe hvor du kjøper den i gang, men jo, du kan kjøpe Europris, det er sikkert billig. Men i hvert fall, den er bra. Dette er liksom random nå, men jeg bruker den til sminke. Dette er sånn der cotton pads. Den er bare lenge. Den er veldig rar på åpning, får se. Her er åpningen, her står det at du får åpne den. Og her er toppen, og det står å åpne. Og det er her denne greia er, sant? Det er veldig dårlig, eller rar pakning for meg i hvert fall. Så den er i feil retning og sånn. Men ellers er det myk og praktisk, så. Men jeg synes bare det var veldig rar med den i hvert fall. Den har brukt sin nytte. Eller gjort sin nytte i hvert fall. Og så denne. Denne var litt for tidlig av sånn liv i bosset, men jeg skulle egentlig bruke veldig mye av den, eller bruke den opp i den. Denne lukte veldig godt, lukte sånn cotton candy, men den havnet i, dessverre i vaskemaskinen, så den ble veldig rar inni, og jeg kan ikke bruke den her, men ja, den er veldig bra, den lukte så godt, minimum 10 minutter.